Velkommen til Norea Mediemisjon. Hun er ambassadør for Norea hjemme i Trøndelag. Det begynte med en bønnegruppe hjemme hos seg selv, der hun samlet damer for å be med en bønnekalender. I dag besøker hun kvinneforeninger og smågrupper for å fortelle om Norea sitt arbeid for å gi håp, trøst og oppmuntring til kvinner gjennom radio og forbund. Hun arrangerer jentekvelder, der hun setter fokus på og ikke minst samler inn penger til dette arbeidet. Og nå er hun klar med radio. En engasjert dame, med andre ord. Velkommen, Marit Weimo. Takk for det. Du har jo bodd i Trøndelag hele ditt voksne liv, jobbet som journalist. Men du kommer fra Drammen, vokste opp på åsiden i Drammen. Og du har fortalt meg det at når naboen din bygde hus, da innredde han det som egentlig skulle være peisestove til å bli et søndagsskulerom. Og der inviterte han dere ungene i nabolaget til å komme på søndagsskule veke etter veke. Hva betydde dette søndagsskulearbeidet for deg? Ja, alle sammen gikk jo på søndagsskolen. Det var samlingsstedet. Og der lærte vi jo bibelhistorie. Og det, vi fikk lære Jesus å kjenne. Vi lærte mange fine sanger. Og jeg gikk der i mange år. Og det satte nok sine spor og en, kanskje en lengsel etter å bli mer kjent med Jesus. Når du var konfirmant, da fikk du et nytt testament, og det begynte du å lese i. Hvorfor det? Å bli konfirmert, det var jo en litt alvorlig sak. Så vi fikk et nytt testament, og jeg begynte å lese, og syntes det var veldig trygt å ha det under puta om natta. Men var du en kristen? Jeg kalte meg ikke det, for vi hadde ikke noe bedehus akkurat der jeg bodde. Så jeg hadde vel en lengsel etter å kunne kalle meg en kristen og bli med et kristent fellesskap. Men jeg hadde også litt sånn motstand mot det, for jeg syntes de kristne ungdommene var så kjedelige. Så det tok noen år før jeg liksom tok skrittet fullt ut, og det var da jeg ble russ. Da ville jeg være med i kristenrussen, for jeg hadde ikke så lyst til å være med den vanlige russen, med litt mer festing og sånt. Men i kristenrussen fant jeg et veldig godt fellesskap. Jeg ble kjent med veldig mange flotte ungdommer, så der følte jeg meg hjemme. Og jeg fikk også være redaktør for russavisa for Buskerud da, det året. Så ble jeg invitert med på leir, og da sier venninna mi en kveld, «Du Marit, skal ikke du bli en kristen du også?» Og jeg svarte, «Jo, det vil jeg». Så var vi på gudstjeneste, og da fikk jeg gå til nattverd. Fikk lov til å knele ved alterringen, husker jeg. Og så skulle vi ha bønnemøte senere, og da fikk jeg lov til å, for første gang å be høyt. Og det var en spesiell opplevelse. Kjente på en måte at Gud la ordet i min munn. Og etter det så vet jeg at bønn har betydd utrolig mye for deg. Og i dag så har du jo bikket 60 år. Og jeg vet gjennom alle disse årene her, så er det å be vår en viktig livspust i livet ditt. Hva betyr det for deg? Ja, som du sier, bønn er på en måte en livspust. Det å kunne gå sammen med Jesus hele dagen. Tett ved siden av meg går Jesus. Alltid vil han være der, som vi synger en fin sang. Vi trenger ikke å sitte ned og be en halvtime, men være nær Jesus hele tiden. Og legge fram for han små og store ting. Små og store valg i livet. Hverdagsproblemer. Og ikke minst også takke for det vi får oppleve av gode ting. Som førte deg inn i Norea sitt kvinnearbeid, Håpets kvinner. For 12 år siden så var du og mannen din på en tur til Albania med Norea. Og der fikk du første gang høre om prosjekt Hanna, som det hette da, Håpets kvinner, og bønnearbeidet. Og du ble engasjert. Hva var det med denne bønnebevegelsen som trigget deg? Vi kan si at spesielt kanskje var den fine bønnekalenderen, den månedlige bønnekalenderen som blir trykket i mange tusen eksemplarer rundt om i hele verden. Og den er så konkret. Det er fokus på forskjellige temaer hver måned. Og da blir bønnen veldig konkret og tydelig. Så jeg synes det var veldig flott å få bli kjent både med Albania og albanske kvinner og deres livssituasjon og kvinner rundt om i verden, som vi får høre om i den bønnekalenderen. Så den appellerte veldig til meg altså.
Og du fant ganske fort ut at du ville ikke sitte og be alene? Nei, jeg fant ut at jeg hadde en fridag i uka fra jobben, og den dag kunne jeg be med meg noen flere damer hjem og be kalenderen. Og det har vi gjort nå i 10 år. Samlet stort sett en gang i måneden og ber hele kalenderen. Og da lærer vi mye om andre kvinners livssituasjon. Og samtidig så kjenner vi på en veldig takknemlighet for at vi selv har det så bra. Men jeg synes i vår verden med så mye media og så mye opplysning, så får vi ikke så mye greie på hvordan kvinner rundt om i verden har det, i forskjellige kulturer. Men det får vi gjennom den bønnekalenderen til Håpets kvinner. Og jeg vet at du er veldig opptatt av kvinners situasjon i verden. Hva er det med den situasjonen til kvinner som gjør at det er så viktig å be? Ja, jeg tror jo for først at Gud hører bønn. Vår skaper, han hører oss, han ser oss. Og Jesus har selv sagt, det er 2 eller 3 samlet i hans navn, der er han selv til stede. Mm. Så vi må ha tro på at bønn hjelper da. Og at vi også kan være med faktisk å bevege himmelens krefter, bevege Gud til å ta tak. Og han kan ta tak i kvinners livssituasjon, selv hvor håpløst det kan se ut. Og det er så flott, vi får tilbakemeldinger på Norea i Norea Blad eller på nett, av nettsidene. Da kan vi lese tilbakemeldinger av folk som lever i mørke og i håpløshet. Men så kommer evangeliet med håp og lys inn i hjemmet deres gjennom radiobølger, gjennom bønn. Og de får et håp og et nytt perspektiv på livet sitt. Og kjenner at de er verdifulle for Gud. Vi har noen konkrete eksempel på at vi har bedt og noe skjedd? Ja, blant annet i Kirgisistan, hvor det er vanlig med brudrov, med kidnapping av unge jenter. Og det var tema for noen år siden, på en spesiell måned. Og da var det en av gruppene, eller vi satt jo hele verden og ba for det samme. Mm. Og spesielt på en dag så var det en jente som da ble løslatt og frigitt. Det andre satt og ba, og det ble veldig sterkt, spesielt for de som da var i Kirgisistan og kjente dette forholdet veldig nært på seg. Da. Og dette var dere med i Trøndelag og be for skulle skje? Ja, vi er jo med på det. Det er så lite det vi gjør egentlig, men det får konsekvenser for mennesker langt borte, og det er viktig å ha det fokuset, at det lille jeg gjør, det faktisk har en betydning. Vi kan utgjøre en forskjell for mennesker som vi ikke kjenner, men som vi leser om, og da kommer de samtidig veldig nær. Det var et besøk til Albania som førte deg inn i arbeidet, og nå for et par år siden så besøkte du Albania igjen. Hadde det skjedd noen endring? Ja, i Albania så fikk vi være med på en tur da i 2006, da Norea hadde 50-årsjubileum. Da skulle vi også være med på en stor konsert. Og det var norske artister som var med, og det var albanske kvinner som skulle stå på scenen og lede program og konserten. Så det var bare kvinner i aksjon. Men da teknikerne fikk høre det her, at det bare var kvinner som sto i ledelsen, så hadde de lyst til å streike. De ville ikke arrangere noen konsert, fordi det var damer som sto i ledelsen. Nå tok det litt om og men, så ble det konsert. Men jeg lærte da, og først fikk en stor forståelse, at kvinner i Albania hadde en veldig liten betydning, veldig liten verdighet og lite status da. Men så kom vi en gruppe fra Norea i 2016, 10 år etterpå. Og da ble vi møtt av så flotte, oppreiste kristne damer som strålte. Og de er med på å forandre faktisk sitt land innenfra med sitt evangeliske arbeid, med sitt bønnarbeid og radio, kristne radiosendinger. Du fortalte meg spesielt om et bønneprogram som går hver morgen i Albania. Ja, utrolig nok så har de et veldig populært bønneprogram hver morgen som samler tusenvis av lyttere. Og hun som driver det programmet, hun sa spesielt det om at bønn og radio, det er med på å forandre. Ikke bare enkeltmennesker, men også altså et helt samfunn. Så Albania er på
en god vei. Det er en liten spire foreløpig, det evangeliske arbeidet, men det er på vei til å, til å skje noe nytt. Og det må være utrolig oppmuntrende for deg, for det at jeg vet at du har jo samlet inn, sammen med bønnegruppa di, ganske mye penger, blant annet til dette her bønneprogrammet, Hannas bønnekalender. Og nå fikk du se det, at det hadde sin misjon. Ja, det er flott å møte de menneskene som står i bresjen for slike program. Og vi fikk jo møte disse flotte damene, og vi fikk jo se da at de penger vi har samlet inn på kvinnekvelder hjemme i Verdalen, det har gjort at bønneprogrammet hver morgen fikk lov til å fortsette. Og også Håpets kvinnerprogram og utdeling av, og trykking av bønnekalenderen. Så vi har samlet inn ganske mye penger til Albania, og også til, spesielt til Kambodsja, med to store lytterkonferanser der. Ja, Håpets kvinne er jo et radioprogram som blir laget på ganske så mange språk rundt omkring i verden, tilpasset den kulturen og de utfordringer som kvinner har. Og utfordringene er jo litt forskjellige om du kommer fra Zanzibar eller fra Sentral-Asia. Men vi i Norge har jo også våre utfordringer. Og nå, Marit, så skal du begynne å lage radio på norsk. Du er jo journalist og jobber som journalist i hele ditt yrkesaktive liv. Hvorfor vil du være med nå og lage radioprogram for Norea? Norske kvinner har også sine utfordringer på forskjellige måter. Og kanskje vi kunne få til å lage program som er aktuelle, som rører og berører. Og jeg har jo vært skrivende journalist, men nå skal jeg lage altså radio. Det er et nytt medium for meg, men vi skal nå heldigvis være sammen. Og vi ønsker å finne kvinner som har en historie å fortelle, som kan være til oppmuntring og håp og trøst for andre. Hvorfor trenger vi et slikt radioprogram, tror du? Jeg tror det er viktig at vi tør å åpne oss litt for hverandre. At det er godt å høre at andre kanskje sliter med de samme tingene som du gjør. Og at vi kan få se det i et bibelsk lys. Hvordan Gud kan være med å hjelpe gjennom forskjellige situasjoner. Sykdom, ja, problemer, andre ting. Og at vi som kristne har litt å dele med hverandre. Og at vi kan få lov til å gjøre det på radioen. Jeg tror det kan bli spennende. Vi snakker litt om det å tåre å dele litt av hva vi opplever. Har vi norske kvinner litt lett for å ta opp en maske? Skjule oss bak en fasade? Vi har kanskje det, men kanskje vi ikke helt bevisst at vi går med en fasade. Men jeg tenker vi har jo mange venner som vi kanskje ikke kjenner så godt egentlig. Så kanskje dette programmet kan være med å lette litt på sløret. At vi tør å åpne opp litt for hverandre, og at det kan føre til samtaler rundt både bønnegrupper, bibelgrupper og i de tusen hjem. At de temaene vi tar opp kan føre til at vi letter litt på sløret. Radioprogrammet heter Håpets kvinner. Bevegelsen heter Håpets kvinner. Marit, er du en Håpets kvinne? Det var det, ja. Alle burde vel egentlig spørre seg selv hver dag. Kan jeg være en håpets kvinne? Hvem kan jeg være en håpets kvinne for i dag? Kan det være naboen, familier, venner, arbeidskammerater? Alle kan vi være en håpets kvinne. Men jeg tror at for å være en håpets kvinne som bringer noe fra Gud, så må vi selv også gå til kilden for at vi har litt å bringe videre da. Det er ikke nok å si at det er lys i tunnelen, eller er det håp i hengende snøre. Vi har et annet håp å gå med. Et guddommelig håp fra vår skaper. Så kilden, det er Jesus? Kilden er Jesus. Kilden er Guds ord og bønn. Og det kan vi få lov til å hvile der før vi gir det videre. For det er ikke bestandig, vi orker bestandig å gi så mye, men Gud kan gi oss kraft til å gi videre det vi selv har fått. Jeg tenker litt av denne hemmeligheten bak å få kraft, det å søke Jesus og søke sammen. Og det er jo det vi skal gjøre nå på en kvinneviken. Vi skal ha nå i september 2018, Håpets kvinner, kvinneviken. Og temaet for den viken er jo nettopp det du snakker om. Det er bak fasaden, bak sløret, det å tåre og dele levd liv med hverandre. Du var med på den første viken vi hadde i fjor, og nå skal vi ha en ny viken, og ditt tema er du. Hvorfor tenker du at det er en fin plass å komme? Det er fint å kunne komme sammen og bli tatt litt vekk fra hverdagen.
få påfyll, møte andre kvinner, både norske og utenlandske. Jeg tror det skal komme en fra Midtøsten denne gangen. Det blir veldig spennende å høre hva hun har å fortelle. Og jeg vil oppfordre gjerne folk til å komme, kvinner til å komme, om de er alene, ikke kjenner noen fra før, så kan de bli kjent. Det blir ikke så stort. Det blir en liten forsamling, regner jeg med. Men det er åpent for alle å bli mer kjent med Håpets kvinner, som holder på å bre seg rundt i Norge. Jeg gleder meg, og jeg håper mange vil ta turen. Ja. Marit, tusen takk for at du kom, og takk for at du delte av ditt engasjement. Så må Gud velsigne deg og gi deg sin kraft og sin styrke i tjenesten. Takk. Let us tell you about Jesus. He is God with us. He has no beginning and no end. There is no one like him. He is our good creator. Beyond our comprehension, yet near to us. He is the glorious King, and nothing can match his power. His love for us is great, and he is jealous for our hearts. There is no one like him. He is just and merciful, paying for our sins through his suffering. He is our peace with God. He has done the impossible. He knows our sorrows and is making everything right. He shows himself to us, teaching us his ways. He is our God. And there is no one like him. He made us right with God. We are empowered by his Spirit. He is the author of truth. We no longer walk in darkness. He is always with us. We will not fear evil. He makes his home with us. We are comforted in suffering. He triumphs over evil. We are able to forgive those who hurt us. His kingdom will never end. We have an eternal home with him. He is our Father. We are his precious daughters. He is our God. We are women of hope. Du kan også bli en ambassadør for Norea og Håpets kvinner på din heimplass. Du kan fortelle om dette arbeidet i menigheten din, forsamlingen din, fellesskapet ditt, der du er. Gå inn på håpetskvinner.no, der finner du informasjon om hvordan du kan kontakte oss. Der finner du også podkastene våre. Håpets kvinner er først og fremst en bønnebevegelse, der over 50 000 forbedere i 127 land ber helt konkret for kvinners situasjon verden over. Vi ber for land, vi ber for kulturelle praksiser som vi ønsker å få en slutt på, og vi ber om at kvinner skal få møte Jesus. Og vi ønsker å få enda flere forbedere her i Norge. Og vi kan kjenne oss så små og så maktesløse i møte med denne nøden. Alle disse kvinnene som har det så vanskelig. Og vi kan tenke at ja, det er ikke noe jeg kan gjøre. Men Jesus, han sier i sitt ord at det to eller tre blir enige om å be om i mitt navn, det skal jeg gjøre.
Og det noe som mer etter Guds hjerte enn å be om at kvinner skal bli reist opp, kvinner som Guds elskede døtre, at de skal bli reist opp av fattigdom og nød og håpløshet, og bli satt opp til å være de vakre rosene i Guds hage som han har tenkt de skal være. Og det kan vi være med på når vi ber. Når vi ber hver dag en konkret bønn som tek mindre enn et halvt minutt. Bli med du også. Send SMS bønn kvinner til 2065. Og vi sender deg bønnekalenderen helt gratis hjem i posten, sammen med annen relevant informasjon, slik at du kan bli inspirert og informert. Takk for at du var med oss i dag. Må Gud velsigne deg. Du som ga meg livet, du som skjer.